Hvorfor velger folk å være kristne? Og hvorfor bruke tid, penger og krefter på et kristent fellesskap? Dette Brunstad Christian Church. Du finner oss i over 50 land, og i Norge det 19 lokalmenigheter. Vi arbeider for å fremme den kristne troen og vil leve slik som Jesus lærer oss i Bibelen. Nå skal vi ta for oss 5 korte temaer som kanskje gir deg svar på noe av det du lurer på. Hva Brunstad, og hvorfor reiser vi dit flere ganger i året? Hva forskjellen på BCC og andre kristne? Driver BCC misjon, og hvorfor bidrar medlemmene til fellesskapet? Hvordan har barn og ungdom det i menigheten? Hvor gammel egentlig BCC? La oss starte med stevner. Flere ganger hvert år reiser medlemmer fra hele verden til stevner i Norge på det stedet som heter Brunstad. Helt siden 1956 har menigheten hatt stevner her, og stedet så viktig at det har blitt en del av trossamfunnets navn. For meg så betyr det veldig mye å komme på stevne. Først og fremst så får jeg en sånn åndelig oppbyggelse i meg, og det gir meg en energiboost, og så får jeg lært om Jesus. Man har den samme nøden i hjertet, og da vil man hverandre vel. Og det synes jeg man får et helt ekstremt godt samfunn ved det. Og man kan oppleve at det sant, man kan se det, og det ikke bare en teori eller en lære, men man taler ut fra et liv. Og det får man oppleve her på Brunstad på stevnene. For noen 10 år siden så det helt annerledes ut på Brunstad. Da var det teltliv i alt slags vær, og flere 100 mennesker måtte dele på ett toalett. Mange lot seg begeistre av visjonen om bedre forhold og betalte på forskudd for å ha et sted å overnatte på stevner. Oppgraderingen du ser fra teltplass til en moderne konferanselandsby har kostet mer enn 4 milliarder kroner. Disse verdiene ligger ikke i trossamfunnet, men sikret i Oslofjordstiftelsen. Dette har gjort det mulig for menigheten å ha kristne stevner med en standard som følger nåtidens forventninger. Det var litt om stevner. Så la oss gå videre til et spørsmål som mange stiller. Hva egentlig forskjellen på BCC og andre kristne? Det meste egentlig likt. Vi har Bibelen som eneste autoritative skrift i BCC, og vi en del av den store kristne familien. Det som kjennetegner oss, det at vi vektlegger læren om helliggjørelse. Og helliggjørelse vil for oss si at det vi som mennesker personlig erfarer, ved å være en etterfølger av Jesus i det praktiske liv, og holde de gode bud som han ga oss. Noe som litt forskjellig hvordan de som pastorer eller ungdomsleder jobber. Hos mange kirker det vanlig at de ansatte og får lønn, men alle som forkynner i BCC gjør dette uten å få lønn. Dette menighetens åndelige leder, Kåre Johan Smith. Vi jo også fra mange land og med mange forskjellige kulturer. Men vi skal jo lære det at Kristus alt og i alle. Ja, og da får vi også bruk for korset. Og ta korset opp. Og Jesus var selv rettferdig. Og den rettferdige bar sitt kors like inn i døden. Og der fødte menigheten fram på korset. Så alle som tilhører Kristi legeme, de korsfestet med ham. Fra alt det som bor i deres eget kjød. Og da kommer jo Kristi liv mer og mer fram i den enkelte. Det det vi kaller helliggjørelse. Og igjen, det fører til guddommelig liv, guddommelig natur. Et helt nytt liv som evangeliet gir oss lov på. Et spørsmål som mye omdiskutert i samfunnet synet på familie og samliv. Her har BCC en klar profil. Vår tro forankret i Bibelen. Vårt syn på ekteskap og samliv slik det har vært forkynt og forstått i kristne miljøer i over 2000 år. At et ekteskap og samliv mellom en mann og en kvinne. De som medlem hos oss, deler den samme tro på at det å leve etter Bibelens budskap den beste oppskrift for et lykkelig liv, uansett livsforhold. Og det vi opplever, det at det blir godt ikke bare i mitt eget liv, men også i hjemmet,
På arbeidsplassen, i menigheten og i hele samfunnet. Vi har åpne møter i alle våre lokalmenigheter, der en kan bli kjent med budskapet. Medlemmene bidrar med bønn, sang og vitnesbyrd, og kan delta i nattverd, bli døpt og få barnevelsignelse. Det var litt om vår tro og lære. Nå skal vi se nærmere på misjon og frivillig innsats. Misjon betyr å dele det kristne budskapet og hjelpe mennesker til et bedre liv. Det er en viktig del av vårt formål. So BCC is a church organization that's doing missionary work, not only in South Africa but in many countries. Og plattformen for å drive misjon er våre misjonssentre rundt på alle kontinenter, der ungdommer får både åndelig og praktisk opplæring. We came across young people that are unemployed and idle and without a purpose in life. And so we started working with them, spend some time with them, give them practical skills, and on the other side these soft skills that we do from the church viewpoint. På denne måten blir misjonsarbeidet til nytte for både menighet og samfunn på tvers av kulturer. Og hvis du snakker med medlemmene våre, så har mange vært i BCC hele sitt liv, mens andre kommer til i ung eller voksen alder. Det er frivillig å være medlem, og det er frivillig om man vil bidra med tid og penger. Det er utrolig trivelig og gøy å være med og jobbe sånn her, og bli kjent med så mange andre også. Forutsetningen for å bygge et fellesskap er at mange bidrar. Tenk bare på idrettslag eller politiske partier. Man ser veldig mange som jobber frivillig her og gjør sin del og har sine oppgaver. Og hvis alle er med og gjør sin del og meldes opp på, så blir det veldig kjekt for alle rundt. Forskning viser at det å bidra med frivillig innsats gir bedre livskvalitet, motvirker ensomhet, og så gir det økonomisk verdi. Å se at det jeg gjør er veldig meningsfylt, og det betyr noe for mange. Så det er helt topp å være med her. I tillegg til frivillig innsats under stevner og samlinger, er det vanlig å bidra i givertjenesten. Givertjeneste betyr at man gir en prosentdel av lønnen sin som gave til menighetsarbeidet. Det var litt om misjon og frivillighet. Nå skal det handle om hvordan det er å være barn og ungdom i BCC. BCC er kjent for et sunt og allsidig arbeid for barn og ungdom. Det gjenspeiles også på stevnene. Det er trygt å være her for barna. Tilrettelagte aktiviteter og barnemøter der de får lære bibelhistorier. Jeg tror barna våre merker at de voksne og ungdommene rundt de følger de kristne verdiene, og de har respekt for medmenneskene, og de har tillit til hverandre. Og det kjenner barna at det er trygt. Det er trygt å være her, og de kan være som de er. Å være som man er handler også om å utvikle talentene sine. Via for eksempel musikk og media er det mange barn og ungdom som får utfolde seg, samtidig som de blir trygge på seg selv og i troen. Det digitale innholdet vi har produsert har blitt populært både på skoler og blant kristne i mange land. En sentral del av ungdomsarbeidet er camper med trosopplæring, aktiviteter og fellesskap. Og nå til siste tema. Hvor gammel er egentlig BCC? Det er nesten 4 millioner kristne i Norge i dag, som deler en over 2000 år gammel kristen tradisjon. Mange av frikirkene utenom den norske kirke ble etablert på slutten av 1800-tallet. BCC er en av disse, altså er trossamfunnet over 120 år gammelt. Slik startet det. En ung norsk mann,
Johan Oskar Smith omvendte seg til Gud. Han begynte å snakke med folk han møtte, og etter hvert oppstod det fellesskap som ble til menigheter. Hans tanke var ikke å etablere en egen kirke, men troen på et liv i etterfølgelse av Jesus skapte et sterkt fellesskap av troende. Andre kalte forsamlingen for Smiths venner, kanskje fordi forsamlingen ikke hadde noe navn i begynnelsen. Men navnet på vårt trossamfunn som tidligere nevnt, Brunstad Christian Church. Det var litt om BCC, et trossamfunn som en naturlig del av den kristne familien. Bare spør hvis det noe du lurer på, eller sjekk vår nettside bcc.no.